Monsignor Nøre Torbjørn, nå er det samlet en hel rekke unge mennesker med uniform i bispegårdens bakgård. Hvorfor det? Fordi vi skal delta på det som kalles en internasjonal militær valgfart til Lourdes i Syd-Frankrike. Og vi er 22 fra Norge som er påmeldt i år. Hva er dette? Det er en pilgrimsreise til et hellig sted, nemlig Lourdes, og som en gang i året arrangeres for soldater fra hele verden, og spesielt fra Europa. Før var det 40-50 000, nå er det bare 10 000 som kommer der, så vi er en del av denne 10 000-mannsgruppen. Har du vært med på det før? Ja, mange ganger. Først gang i 1979. Og det er blitt, ja da, det er noe av det samme stemningen, men det har endret seg litt i løpet av de årene. Hvorfor drar du? Fordi det er veldig gøy å reise med disse unge folkene her. Hvis ikke de hadde vært med, så hadde jeg ikke gitt å gjøre det. Hvorfor drar du? Hvilke forventninger har du? Jeg gleder meg egentlig bare til å lære om liksom litt sånn hvorfor Lourdes er et hellig sted. Og så gleder jeg meg til å få litt sånn innblikk i andre nasjonaliteter sitt militære, hvordan det funker og sånne ting. Ja. Bergan, ja. Hvilke forventninger har du? Jeg tror det kommer til å bli en veldig berikende tur, at man kommer til å få nye innblikk i hvordan ting funker der nede. Og selv om jeg er protestant selv, så tror jeg det kan være, ja, som sagt, berikende å få se noe nytt. Ladstein, hvorfor drar du? Jeg er veldig interessert i å bli kjent med en god del folk. Jeg hørte på mange som drar dit, og jeg så på det som en ganske kul mulighet til å møte folk fra forskjellige steder. Men hvis man vil vite hvordan den vanlige katolikken opptrer, så kan jeg si litt om det, og så er man ingen der forpliktet til å følge det, men det er bare at man kan vite det. Det vanlige er når man kommer inn, der er noe vann ved døra, da dypper man fingrene og gjør korsets tegn, og det er til minne om dåpen. Ingen behøver å gjøre det, men hvis man har lyst til å gjøre det, så er det vi pleier å gjøre. Og det andre er når man kommer inn, så ser man en rød lampe, sånn som det er oppi der. Det betyr at det er skapet som oppbevarer det. Jesu lege mellom nattfabrød som er innvidd, og det betyr at når katolikker kommer inn, så pleier man å knele ned sånn, og det samme når man går ut, i respekt på det. Men det er igjen noe som vi er ikke sånn som vi forlanger at alle som kommer her skal gjøre det på den måten. Det bestemmer den enkelte selv, men hvis dere ser at noen gjør det, så er det det som er forklaringen. Gud er på havet, og målet er for vår eneste er Gud. La oss til utfylt Herre, følg oss med din hånd. Herre, følg oss med din hånd. Hellige Far, du følger ditt folk gjennom ørkenen. Følg oss på denne reisen, og beskytt oss fra all fare, så vi kan vende trygt tilbake til vår hjem. Herre, følg oss med din hånd. Din sønn er veien som fører til deg. Hjelp oss å følge ham. Herre, du har gitt oss verdier til mor og forbygd. Gi oss å følge hennes eksempel. Herre, du har gitt oss verdier til mor. Med den hellige ånd, leder du kirken under en svandring på jorden. Gi oss å søke deg over alle ting og vandre på din vei. Du kaller oss til deg for rettferdighetens og fredens liv. La oss en gang få skue deg i vårt evige fjell. Allmektige Gud, du viser miskunn mot dem som elsker deg. Du er aldri langt borte fra dem som søker deg. Vær med dine tjenere på denne pilgrimsferd og styr deres vei etter din vilje. Gi dem lys under dine vinger. Din dagen og opplys dem med din nådes lys om natten, så de trygt kan nå frem til reisens mål. Ved Kristus vår Herre. Amen. Herren styrer vår vei og lar den tjene til vår frelse. Herren står oss i og være vår følgesvenn. Herren fører oss trygt tilbake fra den reise vi har tatt fatt på i tillit land. Den mektige Gud, Fader og Sønn og den hellige ånd vil sinne dere alle. God tur.